meet Navinar Sarah Saunders. Jeg maler. Jeg akkurat lastet opp en profil på Women Artist of the World. Det en ny internasjonal nettside dedikert til å fremme kvinnelige artister globalt. Og det gratis. Jeg lage opp bilder, videoer, en bio, min kontakter og knytte alle mine sosiale medier med det. Folk fra alle rundt planeten vil kunne finne meg, se på min profil og kontakte meg. Ta en tid på å registrere nå med Women Artist of the World. Sweet kisses.